Er jentene fine i kveld? Skal vi prøve å plystre? Ok, vi alle enige om at jentene våre har gjort en stor bragd, men i kveld, alle dere tre andre, i kveld det Therese som den aller, aller største. Therese, la meg presentere. Dette publikum. Publikum, dette Therese, hva har du å si til dine 100.000 nye venner? Nei, jeg kan ikke annet enn å takke deg. Det var en fantastisk opplevelse å gå opp i løypa i dag og komme hit og få gullmedaljer foran 120.000 folk som har stilt opp for å heie meg frem. Det er fantastisk, så hjertelig takk! Et lite skifaglig spørsmål. Løypene i dag var hard, det var en del bakker. Det passet vel deg ypperlig som er født i en motbakke? Ja, det. Jeg liker desto hardere løypa er ned, desto bedre er det. Jeg hadde virkelig dagen min i dag, og da kunne jeg bare gå, så det var utrolig moro. Jeg så på nettet at det var ca. 100 frierier til deg i dag. Hvor mange tror du det er etter at dere har vært på scenen nå? Nei, det var det. Da skal du få lov til å si en helt spesiell helsen til alle de 100.000 som har møtt opp i kveld. Tusen hjertelig takk alle sammen. Jeg setter så utrolig stor pris på at dere har kommet og heia meg fram. Ja, vi gjør som de gjorde i går. Vi tar en seieren av vår. 1, 2, 3. Da tar vi en ordentlig takk til alle de fire skijentene våre, og Therese spesielt. Du klarte det, du! Ja, men det flere.